Jeg vokste opp på Eidsvoll, og der begynte jeg tidlig å bli ødelagt I dansebandmiljøet. Det var en slags skole, man kan si hva man vil om det, men man lærte alt, I hvert fall mange stilarter. Og vi skal nå spille en av våre største hits, som vi har stjert fra cirka 100 komponister, heldigvis. Håper ikke Tono her I dag. Og vi skal prøve å spille det sammen med dette orkestret. Så da synes jeg dere skal ønske oss lykke til, kan dere gjøre det? Thank you.
Takk for oss. Kringkastingsorkestret.